Red Rocks. Hei, Perli. Hei, alle sammen. Det er meg, Red Rocks, lenge siden sist. Så det første du kanskje lurer på er, hvorfor filmer du med et sånt shit-kamera, Markus? Det er fordi jeg ikke kan bruke det andre kameraet mitt. Fordi laderen liksom er gnagget opp, så den funker ikke. Så det kameraet er dødt. Men heldigvis så får jeg en ny lader. Jeg har bestilt en ny lader som jeg får i morgen. Men den laderen til det kameraet har vært ubrukelig i cirka litt over en og en halv uke. Først skal jeg snakke om hvorfor jeg har vært borte så lenge. Hvilke videoer som kommer videre denne uka, og kanskje neste uke også. Og så skal jeg snakke om hvordan 2016 har vært. Og så skal jeg snakke om hvordan 2017 har vært, og liksom engelske videoer, og hvordan jeg kommer til å gjøre det, og så videre. Ja, så hvis noe av det interesserer deg, så kan du gå og se på videoen. Ok, så først, hvorfor jeg har vært borte så lenge? Det startet med at jeg var dritsyk, hadde feber og hallusinasjoner. Og det hadde jeg, jeg var ganske syk i en ganske god stund, så jeg fikk liksom, jeg klarte ikke å lage noen videoer. Og så ble jeg litt friske da. Men så, av noen grunn så var jeg ikke særlig motivert til å lage videoer. Og så skjedde det med laderen min. Og det hjalp ikke på motivasjonen, for å si det sånn. Jeg kunne liksom bruke den hvis jeg sto i den eksakte posisjonen, men det tok ganske lang tid å finne den eksakte posisjonen. Men nå prøvde jeg å filme, nå drev jeg å filme en sketsj. Nå klarer jeg ikke å finne den posisjonen lenger, nå er den laderen helt fucka. Det var alle grunnene til at jeg har vært borte. Jeg skal prøve å laste det opp oftere, sorry. Så skal jeg snakke om videoer som kommer, ja. På mandag så kommer det en sketsj. På fredag så kommer det kanskje en sketsj, men mest sannsynlig så kommer det en pisspreik. Ok, så skal jeg snakke om hvordan 2016 har vært. 2016 har desidert vært det beste året for kanalen min. Jan, du startet med sånn cirka 600 eller 700 abonnenter. Og nå er jeg jo snart på hvor mange? 29.000. I løpet av 2016 så har kanalen vokst med nesten 28.000 subscribers. For å gjøre sånn fucking Casey Neistat bash. Men hele grunnen til at det vokser så mye er på grunn av Markus og Martinus. Hei alle sammen, jeg heter Martinus, og jeg liker guttetiss. 2016 har vært veldig, veldig fantastisk. Det har vært fantastisk. Jeg håper på at 2017 blir mye bedre. Snakker om 2017. Noe en del av det lurer på er hvordan jeg kommer til å gjøre det med engelske videoer. Kommer jeg til å slutte helt med norsk med en gang? Kommer jeg til å drepe meg selv. Jeg kommer til å lage engelske videoer. Det er noe som kommer til å skje uansett. Men det kommer på en annen kanal. Det stemmer. Jeg skal lage en helt ny kanal. Som jeg lager bare engelske videoer på. Kommer sikkert til å lage noe sånn gaming. Kommer alt mulig. Kommer gaming. Q&A's. Liksom sånn pisspreik. Bare på engelsk. Også sketcher. Rap. Side note, jeg glemte å si at jeg ikke bare kommer til å lage engelske videoer fra nå. Jeg kommer til å gradvis prøve å laste opp mer og mer og mer på den engelske kanalen. Og mindre på Murdoch-kanalen. Men det kommer ikke til å komme liksom skikkelig, skikkelig brått. Det kommer til å komme gradvis liksom over et år liksom. Så ikke få panikk, for øyeblikket så skjer det veldig, veldig, veldig lite. Det kommer til å bare komme sånn 1-2 videoer der i måneden. Og så kommer det bare til å komme sånn 1 video mindre her på Murdoch's. Men jo flere folk som liker de engelske videoene mine, jo mer kommer jeg til å laste opp der. Men hvis det ikke er så mange som liker det i starten, så kommer det ikke til å komme så ofte. Så ja, ikke få panikk, det kommer ikke til å skje så veldig mye akkurat nå. Så i stedet for å bare ta helt selvmord på Murdoch, så liksom bare slutte med helt norske videoer, så kan jeg liksom bare ha det i bakgrunnen mens jeg prøver meg på engelske videoer. For gjett hva, jeg skal på utveksling til USA neste skoleår, og da passer det egentlig helt perfekt at jeg bytter til engelsk. I neste år, 2017 blir det. Du er klar over det er 50 stykker som har kjøpt en t-skjorte / genser med ditt ansikt på. Det er ganske bra. Få din Mumphy og Berlioz t-skjorte der! Og de engelske videoene kommer på en separat kanal. Jeg kommer til å gi mer informasjon om det. Jeg vet ikke hva kanalen skal hete engang. Det tidspunktet når den kanalen har flere subscribers enn denne kanalen, så kommer jeg til å slutte, tror jeg kommer til å slutte helt med denne kanalen, for øyeblikket da. Har du noen forslag på hva nye kanalen skal hette, skriv i kommentarfeltet, fordi jeg har ikke peiling. På den kanalen kommer det til å være litt annerledes humor, hvis du liksom liker Filthy Frank, iTubbs og hele folka, så tror jeg du kommer til å like den kanalen veldig godt, for den skal være litt mer sånn meme-basert, og ikke så norsk Minecraft-humor-basert. Jeg og Ian Mage kommer til å jobbe mye sammen på den kanalen, forhåpentligvis. Vi skal i hvert fall lage et par videoer sammen, har vi planlagt. Men ja, jeg tror ikke jeg har noe veldig mye annet klokt å si.
Håper du har en god jul. Godt nyttår. Det her kommer, når er det kommet da? 30 desember da, jeg vet ikke. Video på mandag og fredag. Ha det bra.